største tilhenger, tror vi nok bor i Bodø. Protect the people! I kveld har filmen Iron Man verdenspremiere, også på kinoer over hele landet. Yes, I can fly. Det er en klassisk superheltfilm hvor hovedpersonen får overnaturlige krefter når han ikler seg en spesialdrakt. Men det langt de færreste vet er at Iron Man, han bor i Bodø. Jeg synes dette var dødskult. Det var en fet figur som var ute og prøvde i dag. Får håpe han satt rusen i respekt. Det hele startet jo med at jeg har jo helt siden jeg har vært liten gutt, så har jeg alltid fantasert på om å være en liten superhelt eller ha en superheltdrakt. Så fra jeg var liten så hadde jeg alltid fra Spiderman og Superman tøydrakter. Så vokser man jo opp da, og så ser man jo mulighetene. Så jeg tenkte jo, så lenge jeg har muligheten til å lage det her, så hvorfor ikke? Så det ble laget. Og da selveste Iron Man tok seg en kjapp bytur i vårsola i Bodø i dag, vokte det unektelig oppsikt. Og det er litt av et slit å få på seg alt utstyret. Drakten består av mange deler, og helt billig var den heller ikke. Det har ikke vært billig. Det har gått en god del kroner til det, ja. Så det, hos mer spesifikt beløp vil jeg ikke, men det har vært veldig dyrt. Det har det. Og slipper Bodøs egen Iron Man å rykke ut for å redde verden i kveld, så blir han å finne blant kveldens premierepublikum.